längst på sin 600 meter, upp mot 300 meter och passerer på 36-37 sekund. Adun Jamil på andre, Haven Brønne på tredje, Skagen Nordhund på fjerde, Magnar på femte, Kjetil på sjette og Mathias Brandt. Og Fjerst, opp til 1 minutter, fortsatt akkurat på 9, 49-50-51, det er kjempe tid, 2 minutter og kjør på! Og drar ifra her, øyeblikket ikke en midterliga, øyeblikket en sensbakliga, det er akkurat på 9 foran Adun Jamil. Nå kommer storebror på, lillebror 100 meter igjen, og Adun Jamil går opp i ryggen på Matiravan. Men han er stilt til å oppløpe igjen, Matiravan blir foran!